Jo, egentlig at livet som en film. At man liksom kan være regissør I sitt hele liv. Skjønner du hva jeg mener? Jeg gjør det. Jeg ikke helt enig. Du ikke enig? Nei. Det som faktisk interessant jo uendeligheten. Vi så lite I forhold til at det finnes uendelige parallelle universer, og alt som kan skje, kommer til å skje. Eller ikke bare kommer til å skje, det skjer. Har du ikke tenkt på det? Jo, men jeg bare begynner å føle meg så... Jeg ikke, det sykt spennende. Nei, jeg liker det ikke, altså. Ikke? Jeg vet ikke. Jeg prøvd til noe, da. Herregud, på hvilken måte da? Hvor nøye? Ikke sånn nøye man får fra skrekkfilm, liksom, men... Sånn at du føler alene nøye, egentlig. At liksom... Det hodet ditt. Det deg og hodet ditt. Og alle tankene dine. Alene hodet ditt, hva mener du? Hjernen alene-følelse. En hva da følelse? Hjernen alene? Fordi det finnes jo bare deg og tankene dine, ikke sant? Du kan ikke unnslippe tankene dine. Det som at den død. Promise that one day I'll be around. I'll keep you safe, I'll keep you sound. Right now it's pretty crazy, and I don't know how to stop or slow it down. Hey, I know there are some things we need to talk about, and I can't stay. Let me hold you for a little longer now. Take a piece of my heart and make it all your own. So when we are apart, we'll never be alone. We'll never be alone. Close your eyes, maybe far, but never gone. When you fall asleep tonight, just remember that we lay under the same stars. And hey, I know there are some things we need to talk about, and I can't stay. Let me hold you for a little longer now, and take a piece of my heart and make it all your own. So when we are apart, you'll never be alone. Never be alone. You'll never be Du fin.